Ja, god morgen, Alsåmål. Det mer en stor framkjøretterett. Vi middeldekkere, vi bøyen til at hava disse bibeltøymene eller løtene i morgen. Og jeg finner et veldig størst evne, ferien ur Egyptalandet. Og til fevner lykke fra Egyptalandet til lovige landet, Kanaans land. Jeg vet ikke akkurat hvordan vi får gripe det an, men jeg får gjøre det et kort her, det er ikke så professionelt, men kanskje at onkel bøyde det ut. Og dette er et kort iver feriene til Israelsmånen, lykke fra Egyptalandet og til Kanaans land, til lovige landet. Og dette er noe som vi kommer til å ha fire oss nå alle morgen. Alle de løtene som vi kommer til å ha, kommer vi å sipa til imenske hendinger og hese feriene til tøymen. Men åren sier mer, så alltid vi skulle begynne ved å legge løtene og dagen og i Herrens henter skulle vi be. Okkar trofast og god og himmelske feir vi kommer til tøyen og be om til nøye og styrke og til sikning i okken tørvar feir da vi skulle åpne tøytøyre bare år at av sånn kan være okken til sikning, til lærdom, til føye, og hese fer okkara, som avmynta så slående og vekkort, ved ferene tja, til jøreska følge, Israel fra utløsnene ur Egyptalandet, og lykke inn til lovige landet. Og vi takkar derfor at det så nekv, vi kunne lære fra tog og i året togene. Vi ber til om at vi vil åpne året tog fire i åkken, og at vi vil åpne gjørstre åkkere fire tog året henda morgen. Vi takkar derfor at alle sikninger åkkere flåta til åkken, og jøkken til en elskede sånn, som avmyndaver og i sånn dyrebære mynden vi finner i Gamla testamentet, og som uppfylla allt det som sagt om tøyen elskede son i Nya testament. Signa således løtene, vi legger oss for en anstekene til henter, og takkat her i Herrens Jesus, og i det bare navnet. Amen. Jeg halte vi skulle lese noe brått først, som er velkjent, og til første finner vi i Rombraunen, 15. kapittel i Rombraunen, og til 4. vers. Rombraunen 15, vers 4. Alt og i avur skriva, jo skriva okkon til lærdom, så vidt vi tåle og trøstene og skriftene djeva skulle hava vøvn. Så slår vi opp i 4. Korintbrevet, kapittel 20. Og vi leser 2 vers her, til først satta vers. 4. Korintbrevet 26. Hetta hendte okkon til fyrdømme, altså det som hendte Israelsmannen av ferien i Egyptalandet og til Kanaans land. Hetta hendte okkon til fyrdømme. Hetta skriver Paulus til de tryggvande i Korint, og hetta nekka som vi øysene kunne teka til okkara, til øysene skriva til edla fyri okkon. Hetta hendte okkon til fyrdømme, fyrir at vi skulle ikke ha ho til et ytla
Eins og tøyr hadde hår til te. Og så et lenta vers. Hette hendte tøyr som fyredøme, men det skriva okkom til avværing som hinner sørste tøyer komnar til. Og så halte vi skulle lese 2 brot av træet om skrifterna, og det først i 17. Timotheus brevet og kapittel 3 og vers 14 til endan av kapitlen. 17. Timotheus brev 3 og vers 14. Men ver to, og i tog som to har lært. Det sier Paulus vid Timotheus, den yngre mannen. Og som to våren sannførder om, to veist jo hver jeg har lært til det. Og to kjenner fra badni av hinnar høylove skrifter, som kunne gjøre til vysan til frelse, vi trunne av Kristus Jesus. Öll skriften innblåst av gode, og nyttelig til lærdom, til sannføring, til rattløying, til oppfostran og rattvise, så Guds menneske kan være fullkomme, først fire gjøre alt godt versk. Og så i 17. Petrusbrevet, 1. kapittel. 17. Petrusbrev, 1. kapittel. Vi kunne lese fra 16. verset. Tog ikke være til snilt opphoksa av en eventyrum vi gjengo etter, ta vi kun gjør det til kraft og kom og Herre okkara Jesus Kristus. Nei, vi var egna vittne til hategn hansara. Ta i han fikk høyur og durd fra gode feir, og slug rødt ljøvei til hansara fra henne hategnarlige durd. Hesen sonur mun, hin elskai som jeg har tokka til. Hesa rødt hørte vi ljøva av himmelen. Ta i vid var vi honom av henne heilige fjallet. Så mykje meire stafest heva vi hitt profetiska året som tidgjera vel ui at akta etter, eins og etter ljøse og i skuinur av myrkon stegi, inntil lyser av degi og morgonstjadna rysur og gjørstun tikkara. Fyrst og fremst må tid vita til at ikke profetår i skriftene givet til egna tøying, eller ansamadla tøying. Tøy aldri neka profetår komme fram av vilja menneska. Nei, drivner av heilige andanon, tala av heilige menn gods. Jeg har alltid hatt en gaur innganger til dette evne som vi nå færa vi holdt vi, som slær fast hvordan står en tøytning og i skriften heva. I her som føren vil det helst sipa først og fremst til Gamle testamentet. Alt det som avur skriva. Det stender ikke bare sånt av tog som avur skriva, men alt av tog som avur skriva. Og til øysene andre Mosebok, 3, 4 og 5 Mosebok, til det var langt haft om 1. Mosebok. Alt det som her skriva okkom til lærdom, for at vi skulle få lærdom, tål, styrke, og jøkken skriftene som atler innblåstar av gode og nytteligar til lærdom for okkom, men vi ferast og jøkken til øyemørk som hesen heimer for okkom, som feren kja ursasmånen løyser så og metalja vel. Jeg skal teka et vers ur endan 1. Mosebok, og som fører okkur lyka fra Josefe, som han som vi leser om her, og i 1. Mosebok 12,
og lykka til de kommet inn i det lov i landet. Her vi får et høldar iverlid, kan vi sige, iver ferina tja Israelsmannen. Her i første Mosebok holdt trus, leser vi om Josef døye. Og det stendur i 24. verset. Og Josef sier vi brøversøynar, dødje nu, men God skal visselige sutja til tykkara, og føre tykkun ur hesson landet, til landet og i han vi øye hever lov og Abraham, og Isak og Jakob. Og Josef tog øye av sonen Israels og sier, ta i nu god sær til tykkara, føre ta bøyn møyne borster hian. Josef døy 120 år gammal, og han var balsameraver og lagtur i kistu i Egyptaland. Vi vet at Josef var større maver, nast faro konju i Egyptaland. Så han fikk en hatugjellige gjerrar for og var balsameraver som en statsmaver i kistu i Egyptaland. Og her endar fyrsta Mosebok. Så kommer en nødt tøy og i Mosebok som vi byrja på nå. Og jeg halte at jeg skal bare taka en 2 vers i 13. kapitlet og i Mosebok. For vi taka tråden opp om Josef, som vi sier her i kapittel 21. Og her det at de utløst ur Egyptalandet, her det var træler 400 år. Og nå det byrja opp av ferina. Og de koma mot Reihehavet, som vi leser om i 14. kapitlet. Men hekk og i 16. verset og i 13. kapitlet. Ta en far og let folk til færa, lødde god teg ikkje veien til Filistraland, som hei vært størsta løyen. Da god sier, folk kunne komme i et engra til, ta i til suttja et krutjverur, og vente atter til Egyptalands. Nei, god let folk til færa omve tjøkken øyemørsene med Reihehavet, Israelsmenn får våpnaer ut av Egyptaland. Og så kommer det som jeg husker om. Moses tog bøyn Josefs visser. Josef hei jo tidlig øy av sonen Israels og sagt, ta i god nu vidjartikkun, flyte ta bøyn mun vidtikkun hian. Tar føres av sted ur sukkot og gjør det steg i etan her som øyemørsen byrjar. Herren gikk undan taimen om deg inn i skuistølpa, at vysa taimen ved, og om natten og i eldstølpa, at lysa taimen, så fingu teg ferast bæg deg og natt. Skuistølpen veik ikkje fra folksenun, om dagen, ei heldur eldstølpen og nattena. Jeg var som det nekkert jeg hoksa om etter her, til det var lise første Mosebok, og Mosebok, at det var nekv år, fra at Josef ble balsameraver, lagd i kistu, og han var balsameraver for at varvøyta løvdenar av noen bøynene, for at det ikke skulle forfærast. Og til 13. kapittel her i Mosebok, jeg vet ikke hvordan nekv år, det har vært fløyre, det har nekv år, og i bøynene til Josef hava vært i middelen Israelsmenn. Og som Josef sier vi brøversøyner, at ta i Herren og oppfylle lyftet og før dere ut, minnes til at heka bøynene til kistene vi balsameria likam møyne vittikon. Og det gjør det der. Moses han sier til fire at bøyn Josefs
Vi var vittamon ta der marschera ut av Egyptaland. Allan vegin jøgn og rei her. Og ta der byrja av ferien og jøgn øymørsene. Alt de fjøret i årene. Kvarja for ta røst og kjaltene. Tog det nyer. Og fer av svojare. Og røst det attor. Alle hesa løyene. Lyk inte kom til ta lova i landet. Høtte der Bøyn Josefs i Middelsunn. Let dere nå stå opp i Josva bok. Josva bok, og Josva vært han som tog etter Moses og førte folket inn i ta lova i landet. Og forresten, navnet Josva, det det samme som Jesus. Det samme navn. Her leser vi i søgneste kapitlet i Josva bok, kapittel 24. Vers 31. Israel, altså Israels folk, tante Herren så langt som Josva levde, og så langt som alle hinner eldste levde, som levde etter Josva, og som visste om öll verskene og Herren hei gjort for Israel. Hygg nå, hva stender? Bøyn Josefs, som Israels menn hadde haft vi ur Egyptalandet, gjør av tar vi Sikhem og av marskene som Jakob hei kjøpt fra sonen Hamor, feir Sikhem for 100 seklar, og syner Josef hadde finnet og i arv. Nå det kommet til lova i landet, til Sikhem. Jeg vet ikke om det stender på korsen og sjåken her. Det kanskje ikke, men det kommet først om Jordan. Og som jeg nevnte, det har haft Bøyn Josefs kistene visser alle løyene, alle hese mange årene, til det kom til lov i land. Jeg har ikke brukt det her som en mynd av breibrødingene. Josef en av verkaste mynd av Herren Jesus som vi finner i Gamla testamentet. Og Josef, bøyn hansara, en vøker mynd av breibrødingene, hver vi kommer minnast deia Herrens Jesus her, som vi heva vi okkon, og allar fer okkara, som samkomma Guds, og som øynstaklingar og heva sett okkar og alid, og endurløst vi trunni av Jesus Kristus. Vi gjøgn fer okkara, vi gjøgn loive, at vi fyrsta dagen i vikene koma saman, at minnast Herran. Og jeg husker meg ofta til, ta i Israelsmenn, kanskje har vært trøyter og mauver av feriene, og jøgnen hesa kaukande høyt og øyemørsene og sanden. Jeg har haft ho at missa møte og kanskje vende atter, og som vi leser at vi tro av hvert etter hver atter til Egyptalands. Men ta i som Moses, eller onker vuste dem og Bøyn Josefs, og mynte deg at Josef sier jo at vi skulle føre han inn i det landet som God hei lov og Abraham og Isak og Jakob. At han finner det med av nødtjen. Og så er det at jeg ser at tøtninga meg for okken er virus meta breibrødingene og å komme og minnes Herren sånn og morgen etter sånn og morgen. Til å ta dyra bærast møte som vi øye virusmøte og metallig høgt. Lykke fra tog at det ung. Jeg minnes at det var en unge maver som en unge dronker som jeg kom å kjenne da jeg kom til havnar lærer som han er gammel dronker som lærte meg at virusmøte breibrødingene. Og jeg halte at det så å metallig at dyra barst komma saman. Ikke bare av gamle og venn, men til å ta minnes vid okkara endurløysere, Herren Jesus Kristus. Hadde her
handa mynden av Josef, lykka tøy han lagt i kistel og balsameraver, og som tøyen gonger, Moses teker han vissar affærena, og det færa vi bøynen av Josef, alle menneskene øyemarsene, inntil de koma til ta lov i land. Til det som minnene for okken, så det som Paulus sier i 4 Korinthbrev i 11, at vi gjør dette til minne om han, inntil han kommer. Ta vi fær inn i himmelen som ta lov i landet, og snere mynde av. Nå, det første som jeg har nevnt i samband med feriene ur Egyptalandet, sjølvande Moses. Og Moses en veldig mæver i Guds år. En den største mæveren som Israelsmenn har ått. Den store Guds mæveren Moses, som taler i Herren andligt til andligt, som det stender i enden av 5. Mosebok. Og vi leser i øren kapitlet her om foreldrens herre. Nu var mævor av 8 Levi som giftest vi en Levi døtter. Og kvinnan var ved badn og 8 son, ta hun så av badnet var vekkort, hei hun han krekvajan og i 3 måneder. Men da hun ikke fikk krekva han langer, tok hun kystu av røret, tatt i henne ved gjørbygge og kjøro, leis og dronjen i henne, og sett i henne og i seve ved årbakkan. Og syster hans her stod nekka bort fra, for jeg vite hvordan for å gengas ved henne. Jeg får ikke detaljer, vi råkner vi at de kjenner ødsøvene om Moses. Men her finner vi først av ødlom Israels folk og i Egyptaland. Og Egyptaland en slående mynd og Guds åre av hessen høyne. Hessen øndehøyne, faro konger i Egyptalandet, og hessen høymor hever en kong, eller hever en god, og det hin ønde. Høymere ligger i hin ytla, og han goderen tja hessen høyme. Hin ønde. Og dette finner vi alt avmynda. Og vi vet at det fra 1. Mosebok at det var 70 taler som først ved Jakob fører ur Kanaslandet til Egyptalands. Og her var det at de fører til Josef, og her gjørdes de til et folk, eller til en tjau. Og i Egyptaland. Og andre Mosebok begynner vi her, Israels folk, tjauen i Egyptaland, og i fortjentans land. Dette var ikke tørre heim. Fedrene Abraham, Isak og Jakob hadde tala om et annet heim, et annet land, som har lovet dem som fleit ved mjölk og hunenge, som god har givet dem til en evig ogn. Og det var dette som tar tro av etter. Abraham, Isak og Jakob, og Josef og Moses, og alle fedrene som vi leser om i Gamla testamentet her. Det var til lova i landet. Jeg halte vi skulle lese et vers i 1. Mosebok kapittel 15. 1. Mosebok kapittel 15. Her leser vi om ta i god gjørte sottmala ved Abraham. Og dette en serie avhåverder sottmala som vi gjørt som god gjør ved Abraham. Dette en treitaleis sottmala. Det vil si at god stod til svars for at hessen sottmala ikke var bråten, men var hilden. Han stod ikke til svars for Abraham, hva han gjørte om han svøyk eller ikke. Og vi leser i 15. kapittel i 1. Mosebok. Vi kunne lese fra
satta verset, eller fra 15 verset, så får han ut vid honom, alltså Herren för ut vid Abraham och säger, hygg upp mot i himlen och vita om du kan tälja stjärnorna. Och han säger vid han, sålöj skall jag komma till att vara. Och Abraham tror i Herren, och han råknar honom till att rättvis. Så igen säger han vid han, i Herren som ledde till bostur ur och i Kaldea, till att geva till hetta landet i jag. Men han säger, alltså Abraham, Herre, jag förrjun kan jag vita att jag skal øya det. Da säger han vid han, få mer 3 år gamla kvujo, 3 år gamla gøyd, 3 år gamla vekk, torstel du og unga. Han fikk honom ta nu ödel hese dyrene, skært hei av og mio, og leie heltenar av kvarjun dyre, kvarja bant iver av ærare. Fuglarna skær han til ikkje sundur. Ta skoter rov fuglar seg nyer og tar deg i kropparna, men Abraham stikte tar bostur. Ta i solen så var affæra nyer, og fast og svøvner var fallen av Abraham, ta kom rassla og størst myrskur av han. Ta sier han vid Abraham, det skal du vita, at jeg kom tutt skal byggva som fremmant og i en lande og ikkje tørra. De skulle være træler til folkene her og være ytla vidfæren av tøymon i 400 år. Så vi synes at dette en profeti til et lyfte som God djever Abraham etterkommere hans herre. At jeg skulle komme til et fremmant land, være her i 400 år, og vi vet at her var jo Egyptaland. Men så i samband med sottmålen som God djever Abraham, som faktisk galdande enn det og i det, så dette var en evig tredales sottmålen og God gjør det ved Abraham og etterkommere hans herre. 14. vers. Men eisende til folket, og i teg skulle træla tja, skal jeg døme, altså Egyptar. Så gjerne skulle teg fære heiane vid nekvun gøsse. Men tu skal fære i frie til fedrartøynar, og være gjerraver av gavun etli åren. Og i 4. atterlige skulle teg komme atter hier, tog enn heva amorittar til 8 folkasløvene som bo i Kananslandet, som skulle være riken bort for at Israelsmenn skulle få til lov i landet. Tog enn heva amorittar ikke fyllt syndamål sutt. Det var særlig syndafullt folkasløv. Ta inn og solen var undergingen og myrst var våre, såst rukande ånor og loande eldur som fører fram mittlum tar sundurskorn og kropparna. Hendan dagen gjør de Herren sottmåla vid Abraham og sier, jeg kom til noen djevi i hetta land fra Egyptalands og et større ånd Eufrat til land Kenitta, Kenesitta, Kadmonitta, Hetitta, Perisitta, Refraimitta, Amoritta, Kananitta, Girgasitta og Jebusitta. Hetta var til lyftet i god gav Abraham langt her og i 15. kapitlet og i 1. Mosebok. Og som vi sutja, tjekka ut, vi tar i Moses, vi føtter, og i 2. kapitlet og i 2. Mosebok. Og Moses var til 4. atterlige som Herren hei tale om i sambandet vi lyftet han gav Abraham at han skulle de være løst ut. Og Moses han var jo setter i Nilånda og døtter Faro hon finner han her og hun teker han som sin egna son. Og Miriam hon sørger for at han færna datto og sjálvande til blir hans egna mamma som fostrar han opp. Allt under løslo herrans. Og det underfullt å sutja
hvordan god styrer og iverstyrer øtlån hendlingen som her færer fram til det som han øysene gjør og i det til å vite det størst at hokse om å vite og i okkar egna personlige liv at god iverstyrer øysene okkar liv og lagna. Ta i vidt såleis ivergjev okkom til hans herre. Såleis har vi de tornaronnen og Moses, han her ute i øyenbørstene som han passar seien tja hverfæresøgnen. Og han fer til tornaronnen som ble via brenna og tar det Herren tala til hans herre. Takk skikvan er av foten til steg sender og er høyla gjør. Og så sender Herren han til Egyptalands. Og vi leser i 3. kapitlet. Moses sier i 13. verset vi god. Men ta er nå kommet til Israels menn og sier til dem at god fedre tarra har sendt meg til tarra. Og til så spør jeg meg om navnet hans herre. Hva skal jeg ta svære dem? God sier ved Moses. Jeg et han og jeg er. Og han sier, så skal du si av Israels menn, jeg har sendt meg til dekkere. Hatta var navn Guds, navnet tja Jehova. Jeg og hva merker det? Det merker han som vær, fra avløygene av, han som nå, og han som verer i tøyer og atler av. Vi en åren, han som som alltid har vært, og som verer i alder og atler av. Det det som navnet merker. Det et løye firebrygte for okkene og for okkara avmarska i høyla. Vi skiljer det ikke, men vi trykker det. Og Jesus, han vil reisende kallet av og i luknesen og i Johannes evangelium her skjeiferer brukar Jesus om seg sjølvan. Jeg ljøsheimsens, jeg dittnar, jeg breiløsens. Herren Jesus Kristus Herren Jesus Jehova og i Nødja testamentet som var Jehova og i Gamla testamentet. Nå, så det at han fer, og vi leser i 4. kapitlet at Moses sier i 12. verset vi Herren, høyre med Herre, jeg har aldri vært årkring og medvur, og jeg vet det ikke avur, og jeg det heller ikke nå, etter at hun har tala vi tjener at hun. Jeg tungur for malen, og har ilt vi at tåsa. Ta sier Herren, ta sværa i Herren honom. Hvor har givet mennesken og munn, og hvor gjør stumman eller deivan, suttjande eller blindan, man det ikke være Herren, fær tog nå, og jeg skal være ved munnen og tøynen, og lære til hva du skal si. Moses var trekker og avløyen, og tog var det at Herren han sendte Aron, bror hans, vien, og tar færa til faro, jeg får han at gjøre dem og løyve til at færa ut ved folken. De var holdt 70 saler til de kom til Egyptalands. Men folket blivet til et størst folk. Nå det kanskje en 2 millioner menn og kvinner. 600.000 våtnaføre menn. Det var ikke småvis oppgave å fære et sted vi en sånn håpe av folk ut av Egyptalandet og gjør en brødland i øyemørk av vi til å lov i land. Men dette var vever Herrens og vilje Herrens fyretøym. Jeg skal ikke fære for ut i detaljer, men vi vet hvordan far og setter seg opp møte, og en 4-5 fyrene rønne gjør en nei-semje,
og ber det ikke færa for lekt, og at det bare kvinnorna, eller bare mennene skulle færa, og forskjellige sånne omberingar, eller neishemmer vil han gjøre vi Moses. Men Moses sier, det skal ikke en kleiv være etter i Egyptalandet. Vi skulle ødel færa ut at dorska herran og i øyemørsene. Og det enda ut her at herren han straffa faro så hardt at faro var nødt til å reka deg ut av landet og i samband med at det her tutsi klavene. Men jeg halte at vi skulle fære til 12. kapittel, her vi leser om påskaland. Og dette en så dyrabær søva som råkner vi til ofta har hørt tale om av evangeliske møten om påskalampe. Vi leser her i 1. verset og i 12. kapitlet i Mosebok. Nå taler Herren ved Moses og Aaron i Egyptalandet og sier, hesen månavren skal være første månavr tjatikkun, vi hesen månavr skal året byrja tjatikkun. Det var så løs at året tjatikkun, det tjauskaperlige året, det byrja vi tisri månavr. Men nå skulle året byrja, nu var det faktisk en nødjår, et antallet nødjår som byrja som skulle byrja vid Nisan måned. Og til tar jeg porsjoner 3 vers, tale til samkom Israels og sier, tan tutsjenda og i heson måned, Nisan måned, skal hvert hushald teka et lamp, og et lamp fyrir hvert hus. Og å få i husen til et lamp, så skulle han og neste grande hans teka et lamp saman etter talen og husfolket søgnen. Hvordan mange skulle være om et lamp skulle tid råkna etter tog i hver etter. Det skal være lydalest vevelamp, vetur gammalt av seien eller av gøyden skulle tid teka til. De skulle hava til standande inntil den 14. og i Jesu måned. Ta skal öll samkom Israels drepa til om solsetter. Og de skulle teka av blauen og smyrja av boar, dorastavnar og av treie iver doren i husen som de eta til oi. Som og natt skulle tid eta kjøttet stakt vid eld og at vi avsurgam om breie og barskon urstun skulle tid eta til. Tid må ikke at vi eta rått eller kauka i vattnet. Det skal være stakt vid eld og vi høttunen, fautunen og innvølen. Ikke at vi må tid leiva til morgen etter. Nekka leift at vi til morgen etter, så skulle tid brenna til. Så skulle tid eta til vi gyrdun lentun, vi skaum av fautunen og vi stave i hånd. Til skulle eta til i skunde, til postjer for herran. Tøy, som og natt skal jeg genga jøkken i Egyptaland og drepa alt frumbor i Egyptalandet, bæg folk og fæ, og iver öllum godun i Egyptalands skal jeg halda døm. Jeg i herren, men tjatikkun skal blauve av husen som tid ui vera til tekjen. Ta jeg suttje blauve skal jeg leipa tikkun og ønske øyande slæ skal komme i tikkun ta jeg slai Egyptaland. Hetta ein tan verkasta mynden av evangelium vi finner nokos år. Lamp, påskalampi her Herre okkara Jesus Kristus, som dripen for okk. Og så som Israels folk var bjarga undan faro og Egyptaland og endur løst fra at vi tralda om det var ui under blauen. Så det at vi endur løst vi blåve lamsens
vi trunne og Herre okkara Jesus Kristus vid bjarga undan Satan og undan syndene og daumene som vi har oppebåret for okkara synd. Og til løt og til henter, ta det vid byrje på okkara pøylagrunnsfer og gjøknum hese øyemørsk. Jeg halte at vi fra hava en steg nå, og så halda vi fram at han. Takk for det.